Våren 2017 kom kona og jeg hjem fra en lang og deilig ferie på Gran Canaria. Det var like før påske, og vi gledet oss til å feire påsken hjemme, komme ut i hagen og begynne å se det vokse og gro. Og jeg begynte å bære frem hagemøbler, og så var det en diger, tung bålpanne som jeg tok tak i og bar ut på plenen. Og kjente at det der var veldig dumt. Jeg kjente med en gang at jeg fikk vondt i ryggen. Og kort fortalt, det endte med at jeg havnet på Elverum sykehus, der de konstaterte at jeg hadde kompresjonsbrudd i ryggen. På det tidspunktet så stilte jeg spørsmålet til de som tok imot meg og tok røntgenbildene. Ta og sjekk da, at det ikke er noe annet som ligger bak. At det ikke er noe kreft, for eksempel, sa jeg. Nei da, dette, du er bare benskjør. Langt ifra seg, det tror jeg ikke noe på. For jeg er jeger og fisker, og jeg har gått i steinur og i elveleier, og jeg hadde brøt av veldig mye hvis jeg skulle ha vært benskjør. Men i alle fall, jeg ble nå lagt inn 4 dager med morfin og så videre. Og etter at det var stabilisert, så ble jeg sendt hjem igjen. Det hjalp jo ikke mye, for det ble jo bare verre og verre. Men det gikk en måneds tid før det ikke var annen råd enn å måtte dra tilbake igjen. Og akkurat det samme skjedde. Jeg kom inn på røntgen. Jeg stilte spørsmålet, sjekk at det ikke er noe annet, at det ikke er noe kreft, for eksempel. Men det ble det aldri noe greie på. Så ble jeg nå etter 16 nye dager sendt hjem igjen i mai en gang. Og etter en tids ventetid så fikk jeg plass hos en fysioterapeut som jeg kjenner godt fra tidligere, og som er fenomenalt flink. Hun sa at det er ikke for å skremme deg, Reidar, men her er det noe rart. Det at du har gått ned 20 kilo, det at du føler deg så varm, det er indikatorer som jeg ikke liker, og som jeg tror at vi skal få gravd litt nærmere i. Så jeg vil gjerne ringe legen din og be om at det ble tatt omfattende blodprøver. Og så gikk det da temmelig lang tid igjen. Det var langt ut i august, hvor jeg da ble oppringt av Hamar sykehus og bedt om å komme og få tatt noen blodprøver. Og da begynte ting å skje fort. Da ble jeg kalt inn til en lege som sa at jeg må nok forberede deg på at dette ikke er noe særlig bra. Ja, så det tar jeg imot når jeg får høre hva det er i så fall. Men jeg forholder meg egentlig ikke til ting jeg ikke vet hva er. Og jeg var igjen på Elverum og fikk tatt MR og litt sånn, og så ble jeg innkalt til Gjøvik sykehus, hvor de har hematologisk avdeling. Og der sa overlegen at vi har jo en klar mistanke om at dette er en blodkreftsykdom, at det er benmarkskreft. Men det gode var at jeg kunne komme i behandling allerede neste dag. Og sånn gikk det. Gikk på tabletter, og senere kom på Rikshospitalet og Radiumhospitalet og fikk transplantasjon og så videre. Og jeg må jo si det har vært en formidabel reise dette her, med et helsevesen som er i verdensklasse. Jeg har ikke annet enn rosende ord å si om alle de menneskene som har stått på for å gjennomføre denne behandlingen, som fortsatt pågår. Det som er spennende, det er, lar det seg gjøre å komme frem til en tidligere diagnose? Det er jo uhyre vanskelig for legene å sette en diagnose på en sånn sykdom, på blodsykdommer i det hele tatt. Men er det noe vi som pasienter kan hjelpe til med for å sette en på sporet på et tidligere tidspunkt, så må vi være med på å gjøre det. En enkel blodprøve ved en mistanke, når man har følt seg sliten og trøtt i lengre tid, vondt i ryggen, får uforklarlige brudd. Det er en del ting som kanskje gjør at man kunne kommet i behandling på et tidligere tidspunkt. Men, for Guds skyld, vi har full respekt for at dette kan være også som å lete etter nåla i en høystakk. Men vi får se hva fremtiden bringer. Kanskje lykkes det å få satt ned tiden til diagnosestillelse i fremtiden. Thank you.